Verdens mest kjente bil er norsk og befinner seg på Hunderfossen i Lillehammer. En modell av denne bilen var like selvfølgelig på et hvert gutterom som Kiss-plakaten etter hvert ble. Modellen ser slik ut, og navnet er 1, 2, 3, Il Tempo Gigante! Kjell Aukrust tegnet modellen, og Ivo Caprino virkeliggjorde den i filmen Flåklubba Grand Prix. Og Remo, sønn av Ivo Caprino, hva fikk han til å bygge bilen i fullskala-modell? Ja, det var en idé som oppstod etter at filmen hadde hatt premiere. Og da bestemte vi oss for å få en italiensk karosserimaker, Martinuzzi, og noen av våre gutter, blant annet Bjarne Sandemose, til å lage den i filmstudio. Og den kom inn som rette jernplater, og 12 måneder etterpå så kjørte den ut som dette her. Hvor mange er det som har kjørt denne bilen? Tilsammen 5-6 personer som har kjørt den. Fikk du øvelse å kjøre den som 17-åring? Nei, jeg kjørte den for første gang 2 måneder etter at pappa døde. Her har vi da startsveiva, som starter motoren foran, som igjen starter aggregatet under dashbordet, som til slutt starter rakettenmotoren bak. Ja vel, ja, og da går det unna. Skulle tro det, ja. Du, toppfarten da? Dette er en 7 liters, 2,54 høykomprimert. Oi! 8 cylindre, og det er en motor som vi i sin tid fikk av Nikolada. Og med direkte bensininsprøytning rett i dysa, etter klystermetoden. Ja vel, og så har vi noe der. Ja, det er blodtype B resus pluss og resus minus, og en liten skvett blått blod da. Hvis den skulle være så uheldig å skrense bort i en baron eller andre adelige. Fiffi det. Vi har sett den fremste motoren, men jeg vet at det råeste sitter bak. Hva, ja, er det her ordentlig, Remo? Det er en turbinmotor, men den bruker vi ikke lenger. Det er for store krefter. Dessuten så er det en støynivå som EU-kontrollen ikke aksepterer. Du vet hva som kikker på meg her. Ja, dette er en oppfinnelse som ble gjort av oss 27 år siden, og som BMW og Mercedes nå har tatt opp. Det er sladrespeil. Ryggekamera, rett og slett. Ryggekamera. Jeg må bare si det. Jeg har jo en hang til potter, og jeg får et hysterisk gledesanfall hver gang jeg kan stikke hånda med inn i en potte. Men her på Iltempo Gigante kan jeg stikke hele hodet ned i potta. Jeg er på tur alene med Il Tempo Gigante. Dette er et utrolig nostalgisk kick. Jeg sitter nå på Reodor Felgen sin plass og skuer utover det enorme panseret. Jeg ser som det er 100 meter. Alle tingene her er sånn på filmen. Jeg sitter med det enorme hånddreide eikerattet. Vi har 2 speedometer hvor det første går til 160, og det andre takeover der det første slutter. Fra 160 opp til 380. Det er helt rått. Hør på tuta! Lyden i Il Tempo Gigante, som er så rå at med Dolby Surround får du helt frysninger nedover ryggen når du hører det, den er også på plass i originalen. Hør nå. Fy søren, det er sint, og det er voldsomt. Det er bare en, det er ikke hester, det er okser. Det er bare... Jeg liker å råde deg til å prøve de tingene jeg har kjørt. Men denne gangen her tror jeg det blir helt umulig for Il Tempo Gigante. Det er ikke en bil man kan kjøre i. Man kan ikke kjøre Il Tempo Gigante. Jeg derimot kan krysse på drømmelista og ha kjørt Il Tempo Gigante bilen over alle andre biler. Det er helt vilt. Jeg har kjørt Il Tempo Gigante.